Ja, hallo. Det er Rune Fardal her. Jeg har beveget meg opp ut i naturen og opp på en topp. Men jeg er ikke her for å dra dere med på sightseeing. Det jeg er her for er å gå gjennom et dokument som ble sendt ut til Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité i dag. Datert 31. august, så dette gikk ut til media også. Og dette har med Shada-saken å gjøre. Og jeg skal lese det for dere, det ikke så langt. Det en, ja, to halve sider. Vedrørende offentlige midler og statsminister Støres aksjer. Jeg viser til regjeringens pressekonferanse i går, hvor utenriksminister Huitfeldt beklaget at hun hadde vært uvitende inhabil, bon og det er, i forhold til mannens aksjekjøp. Støre-regjeringen har i lang tid vært kjent med den såkalte Shada-saken. Her ses alvorlig kriminalitet som voldtekt, barn utnyttet i prostitusjon og et sannsynlig drap. Saken er anket til justisminister Mehl, som nekter svaret i henhold til gjeldende prosedyre. Så vidt jeg vet er dette første gang en barnedrapssak måtte sendes til Riksrevisjonen fordi regjeringen nekter å svare. Dette ble sendt i mail i mai 2023, og man venter fremdeles på svar. Mye tyder på at regjeringen Støre forsøker å skjule et drap. Velgerne legger merke til at en falsk dødsattest benyttes av riksadvokaten i ankesaken uten at justisministeren reagerer eller barneminister Toppe, som også er lege. Både advokater og journalister forteller at de har fått beskjed om å holde seg unna saken. Det har også vært kontakt mellom norsk og palestinske myndigheter på høyt nivå. Det er stilt spørsmål om statsminister Støre hadde aksjer i Stendi AS, institusjonen som Shada døde ved. Det var jo i Stavanger. Dette nekter han å svare på. Vi vet at skattebetalernes penger, mange milliarder kroner årlig, overføres til barnevern og private aktører. I dag er Høyesterett og Helsetilsynet informert med spørsmål om disse kontraktene overhodet er lovlig. Dette fremstår som motoren i en barnevernindustri hvor toppolitikere bevilger store pengesummer og samtidig profiterer på den samme industrien gjennom private aksjer. Dødsfallene i barnevernet er påfallende høye. Søndag 27. august omkom en ny ungdom ved Stendi AS i Bergen. Man sitter med opplysninger om at flere av dødsfallene kan være drap som aldri er blitt etterforsket. Kontrollkomiteen er allerede informert om justisminister Mehl og barneminister Toppe sin medvirkning i noe som skal behandles som en drapssak. Spørsmålet er, prøver statsminister Støre å skjule et drap? Har eller hadde han aksjer i institusjonen hvor Shada døde? Slik at dette er regjeringens motiv bak å sabotere en normal saksgang på en måte som aldri har vært sett i Norge tidligere. Statsministeren er ikke bare avhengig av habilitet, men også av velgernes tillit. Velgerne har krav på et svar før kommunevalget 11. september. Forhold meldes inn til kontrollkomiteen i kjølvannet av situasjonen rundt utenriksminister Huitfeldt og de tre andre ministerne som har gått av tidligere i år. Det kreves at situasjonen rundt Støres aksjer også blir gjennomgått. Jeg ber om tilbakemelding på hvordan dette blir behandlet. En falsk melding om unaturlig dødsfall, med en lege som ikke finnes, ikke jobber noe sted, ikke fører journal, og heller ikke har ID-nummer, slik at man ser en falsk diagnose, er vedlagt. Attesten skulle være underkjent av kommunelegen i Stavanger. Dette begrunnes med faren for gjentagelse av alvorlig kriminalitet innenfor barnevernet, samt at sentrale myndigheter har sittet med attesten i flere år uten å reagere adekvat. Attesten er et falsum rammet av straffeloven og kan aldri benyttes av en sittende regjering. Støre har sittet med denne attesten siden november 2019.
Brevet går som pressemelding med kopi til Riksrevisjonen og Jørn Maurud, Riksadvokaten. Med vennlig hilsen, Rodgeir Vinsrygg, lege, prosessfullmektig for familien. Og så er det et vedlegg, og der er det vedlagt dødsattesten. På YouTube-versjonen her, så skal jeg legge den ut på skjermen for dere. Og der ser man at det er en rekke mangler, som nevnt, på denne dødsattesten. Og det som er merkelig her, det er den totale taushet fra offentlige myndigheter. All kontroll svikter. All normal saksbehandling svikter. Hvorfor svarer ikke Støre? Det må jo være enkelt å svare om man har hatt aksjer i Stendi på det tidspunktet. Hvorfor svarer ikke justisminister Mehl? Hvorfor er barneminister Toppe taus? Hvorfor er riksadvokat Jørn Maurud taus? Hvorfor har mainstream-media fått beskjed om å ligge unna saken? Hvorfor ble Shadas klær destruert umiddelbart? Det er jo bevismateriale i en straffesak. Hvorfor var kommunelegen nervøs når han ble konfrontert med godkjenningen av denne dødsattesten? Det er ganske mye som skurrer rundt Shadas-saken. Og den forsvinner ikke. Den er der. Foreldrene vil ha svar. Og vi vil alle ha svar på hva som skjedde med Shada. De skadene hun hadde på kroppen, og jeg har sett bilder fra politidokumentene, de er ikke forenlige med å henge seg i en iPhone-ledning i en gardinstang som ikke klarer vekten hennes. Det var store skader i hodet og brystregionen. Det får man ikke av å henge i en ledning som ikke klarer vekten. Noe annet har skjedd. Hva? Vel, det ser mer ut som drap enn selvdrap. Og det er klart, hvis det er sånn at Støre har hatt aksjer i Stendi på det tidspunktet, vel, da bør folk få vite om det. Vi ser jo nylig her forrige dagen, søndag, så ble det jo avdekket at Jennifer på Stendi på Sandsli her i Bergen ble funnet død på morgenen. Hvorfor var det ingen som gjorde noe? Hun var altså i barnevernets varetekt. Det var Hardanger barnevern som var ansvarlig. Hvem er det som har ansvaret egentlig når barn dør i barnevernet? Og hvordan har det seg at barn havner som Shada i prostitusjon, i narko, når de havner i barnevernet? Hvem har ansvaret? Det er jo ingen som tar ansvar. Og det er ganske skremmende. Vel, i Løten som nevnt, så er det da en pågående sak med et barn som har sagt, eller prøvd å ta selvmord 4 ganger. Og den saken kommer til å blåse snart. Politiker i Løten og barnevernssjef Jorunn Austeng og Ingrid Myhr Solheim har selvfølgelig ansvar for dette her. Og vi kommer til å følge den saken. Hvis den jenta dør med alle de advarslene de har fått, da blir det rettsak, det er ikke tvil. De skal holdes personlige. Men jeg skal ikke dra for langt. De blir holdt ansvarlig. Jenta vil hjem, og Løten barnevern bør få henne hjem før hun tar livet sitt. Vel, folkens, det var en liten oppsummering her fra fjellet. Dere ser flott vær i Bergen i dag. Nydelig utsikt. Ha en fin dag.